Mr. Low. Ok, ikke noe svar. Hæ? Jeg er så sur, altså. Hold kjeft. Hæ? Appelsinen er utenfor? Appelsin? Åja! Appelsinen er utenfor. Hva gjør dere? Ja, hallo. Jeg er litt dårlig med å snakke norsk. Kan noen av dere snakke kinesisk? Ok. Ikke ikke. Jeg sitter lite. Kan du litt mer norsk? Jeg snakker kinesisk. Ja, det gjør det, så er det ikke jeg, altså. Kan du snakke engelsk, da? I can speak a little bit, but not anymore. Ja, hva kan jeg hjelpe deg med, da? Which language do you speak now? Norsk. Okay, Norwegian language, very fun. So, I'm wondering how many, sorry, I don't remember the word. I have a Chinese, oh God! I have a Chinese people gathering right now, and yeah, I'm sorry, I must quit now before I die.